Ta jeg nu sitter i mine lille akfærer, så det ikke mot akfær. Menneskene ande, sval og lika, men lika det deilige, det minst evige, men og det kan ikke livet evigt utan det vil opprise og dårdargjørst, da. Det vil si, det skal ombrøydast, som sier Janne. Det leste vi 4.15.2. Vi skulle være ombrøyter. Ja. Så at det her legger så rævlig antent av likame fram alt. Det ein symptom av frafall og høyendømme. Det frafall og høyendømme tar folk for å legge så rævlig og genga så høyt avnaturligt oppi uidrott. Altså det tar åkt og alt. Alt er lov. Det er bare uidrotter og du har det, du sagt ikke vi kommer utan han tåser om sånn uidrott. Og i åravis, så det som han lever for, så uidrotteren en avgoder. Jeg minns jeg ble over at kommer regva, da jeg var 15-16 år. Jeg ble nesten presset over, og rau i øyne for, men jeg har ikke fri inn i øyne for det, altså jeg brente slett for det, og jeg ville ikke brenne for det. Langt å ta, har jeg til øyne at jeg ville finne Guds vilja ved min liv og gjøre meg holdt inn i det. Jeg ville gjøre meg holdt inn i det. Ikke vera fortune av sted av omkring sårene. Og jeg sa at tar som gav seg ut i det, det hadde ikke stått nekk annet. Et vikskifte hver kveld, altså, det var ikke det. Hadde nesten ikke tog til kristelig liv. Faktisk ikke. Faktisk hadde det ikke tog til det. Så det jeg kallar det en satans fettlo, som fullkomlig fruktarlest, som godt nok heldig det fysisk fruskan, men to pleier bare akvær. Altså her sitter jeg og i sin akvær, og det akkurat som tanverlig to, det tun ante og tun sal. Det bor inni ui akvær. Her sitter to, og du hikker ut jøkken egene, du høyrer jøkken øyrene, men innast inni ui her borst to. Og særst til det bare som et høgt utvikla, øyla flott likam som skal røsjas vel. Så du kopp alt av høtte. Og så ganger ærene, så først du at du ikke yoga. Tar til bli totalt høyen. Og gjørst du til no lunge og av høylen hjärsta, så først du utlar andar. Så flytta hinduistiske demoner i Nøytegala. Så jeg vil bare si at du kan sannlagen akkurat som han til må vakna og standes ned i møte og rette opp av skutene og hava andan overast, tøynast salene, tøynast likame. Og Jesu navnet. Amen.